Ja, i dag så tenkte jeg skulle bare snakke litt om de sånne her skytestokkene. Jeg har to stykker som jeg bruker. Begge er av samme merke, Primus. Siste versjon av dem, Gymshockey Triggerstick generasjon 3, denne på. Det er en enfot og en trifot. Ja, det er to forskjellige bruksområder for dem, så jeg tenkte bare skulle gå litt igjennom om hvordan de brukes, og litt om hvordan mine erfaringer er med det. Så da legger jeg vekk den der foreløpig. Begge disse to er lange versjoner, det vil si at du får dem med i både en kort og en lang versjon. Men skal du stå, så bør du velge den lange versjonen. Skal du sitte, så er det meg for lyst til å bruke den korte. Men uansett så er det hovedsakelig stående ting da, som jeg bruker disse her. De er teleskopiske, slik at du kan få forskjellige lengder på dem. Og så har du en sånn avtrekker her borte som du kan gjøre at du kan justere høyden automatisk på det. Øverst er det en kløft som er vribar, som du da legger børsa i. Og så kan du da justere. Få et anlegg uten å... I et sånt skogsterreng som dette her, så er det kanskje ikke så akutt behov for det, for da har du alltid sett tre i nærheten. Men i et åpent landskap, kulturlandskap spesielt kanskje, så er det der du har litt dårlig tid til å finne treet. For eksempel hvis du gjenger i terrenget og leter etter spesifikke dyr. Det er kanskje mest aktuelt i bukkejakta og den slags. Da kan være et skålet sak å bruke. Teknisk sett så er det aluminiumsrør. Og så er det da en sånn utløsermekanisme her på denne her. Hvis du hører etter så er det litt, den er ikke helt lydløs. Det er et av mine sånne menn. Det jeg har gjort på denne her, er at jeg har sett på litt gorillateip her oppe, slik at jeg selv om jeg presser her nå, så vil den ikke klare å gå lenger opp enn det der, og da kollapser den ikke hvis jeg gjenger med den som stokk. Jeg har tidvis litt problemer med et kne, og da bruker jeg denne her som støtte når jeg gjenger og driver i tillegg. Dette er jo selvfølgelig kun for riflejakt da, det sier du kanskje litt selv. Det finnes også en tofotsmodell. I forhold til bruken på denne her, så er min erfaring at for å få den her til å være optimal, så bør den stå lent sånn at du har en vinkel på den mot deg, slik at kraften virker inn mot skuldra. Da får du den ganske stødig, selv om det bare er en fot. Andre veien derimot, så er det ikke så stødig. Men det som er absolutt mest ustødig, det er å prøve å ha den rett opp og ned. Det er litt sånn vanskelig, synes jeg i hvert fall. Men det er ikke sånn stort problem i utgangspunktet. Det vil si om den der. Hvis man går over på trifoten, så er jo den i prinsippet akkurat det samme. Her er bare at det er 3 bein. Beina er da slått sammen og låst med sånn gummistrikk. Og så her kan du da vinkle ut dette her. Og de kan du i tillegg vinkle ut enda mer, og så vri på denne greia her, så kan du få den ut sånn, slik at du faktisk kan bruke den når du sitter ganske lågt også. Sånn. Denne her, det er jo samme prinsippet her. Det er en triggerstick, så gjør at du kan justere høyden automatisk. Den er selvfølgelig ganske stødig, mye mer stødig da enn enfoten. I tillegg så følger det med en mulighet her oppe til å skifte ut denne her.
Så det er vel bare å trykke der. Ta vekk den, så kan du sette på en sånn kobling for kamera. Det er for så vidt det samme koblingen på den andre, men her følger den med. Har du en sånn enpose der, så må du kjøpe det i tillegg da. Det som er greia på den her den jeg bruker når jeg sitter på post. Den her synes jeg ikke er noe særlig å gå med. Han bråker en god del, så den er ikke noe som jeg vil normalt ha tatt med meg ut på drev. Men jeg vet at jeg skal sitte på post, så er den her jeg bruker. Spesielt i og med at jeg har en ganske høy sekk hvis jeg skal sitte på den sekken. Da får jeg ikke noe naturlig anlegg med kne eller noe, så da må jeg bruke den her for å få det til å fungere. Ellers er jeg ganske brukbart fornøyd med dem. Jeg synes det der systemet her fungerer ganske greit. Og ja, solide saker virker som. Jeg har brukt dem et par år nå. Den enkelte her, den er så kort at den får jeg plass til i egen lomme på riflefutteralet som jeg bruker hva heter det da? Så jeg legger det navnet inn her etterpå. I alle fall så er denne her et ganske bruket. For sagt det, så er det bånd på den her, det har plast, det er hardgummi, det er litt sånn føylig, men det er liksom ganske hardt. Og så er det et punkt i midten, og så er det masse sånn småbein ut. Det blir festet veldig godt på berg og det som måtte være. Så han sitter ganske brukbart på det. Ja. Hvis jeg skulle gjort noen forbedringer på det her, så tror jeg ville teipa langs metallet her, for å unngå å få sånne metalllyder. Ja, bråker kanskje ikke så mye her, men i kvister og småter eller noe som gjør borti, så hører du den der litt hule metalllyden. Og verst er det på den trifoten. Det er liksom litt sånn ekko-funksjon på den, virker det som. Men ellers da, så er jeg ganske fornøyd med seg her, og jeg synes de har et greit bruksområde hvis du har behov for sånn støtte. At du driver en form for jakt der det er aktuelt. Men du må være veldig disiplinert i forhold til støy. Det er vel egentlig det som jeg har å si. Så det er min erfaring med sånne skytestokker, og da er fortrinnsvis denne modellen her, modellene fra Primos. Triggerstick, generasjon 3, Jim Shockey Edition. Så hvis du lurer på å kjøpe sånne, så kanskje det var litt sånn... Fikk kanskje noen svar på noen spørsmål da. Og har du flere spørsmål, så kan du bare legge inn som en kommentar på videoen, så skal jeg prøve å få svart på det så etter beste evne. Ok, takk for i dag.